Ja, Kato, da det en dag til seriestart mot Hødd på Høddvoll I morgen. Hva sier magefølelsen? Nei, magefølelsen spent. Så det liksom godt å komme I gang med kamper som betyr noe, som vi får poeng for. Det har vært mye trening og mye treningskamper som på et vis gir oss bare en pekepinn, og vi får ikke så mye betalt. Så det blir spennende og godt å få premieren kjørt. Så det blir bra det. Dere gjør en siste trening nå før kampen I morgen. Hva det fokuseres på I dag? Nei, I dag det egentlig bare regulering av spenningsnivå. Altså det litt sånn kosetrening med litt løping og litt ball og litt kameratslig kjekling og litt krangling. Og det sånn det skal være for å holde ting I gang. Så skal vi ut og reise, en lang reise, og så det greit å få kjørt det jakt I dag også. Vi ser at Runar Berg på treningsfeltet. Det en ny ballgutt? Ja, det greit å ha ordentlig ballgutt da. Det passer godt det. Da ønsker vi lykke til I morgen og god tur til Ulsteinvik. Yes, takk.